Oh, yeah. Amen. Hallo, dude! Ok, what's up? Hva om jeg casher ut en quick lunch for deg? Sure, yeah. Here we go! Ok, du er på skjult kamera! I'm cashing out the quick lunch for you, my friend! What's up? Her har du en bolle. Ris menighetspanderer. Ja, dette må gjøre en god gjerning for James C. Give me some speed. Ok, off we go. Keep it real. Hallo, homie. Her har du en Red Bull. Ikke dekk alt på en gang, for da blir det spinning. Det hjelper noe over gaten. Sånn, ja. Nå får skjult kamera. Du har blitt lurt. Twilight Zone. Nok en gang. Another person. Det er en teabag. But the teabag is helpful.